I anledning at SMI-en, SMI, i Svalbard skulle sende container nummer 100 til Norge på det her kvotebelagte eksportkjøttet, så var vi på besøk, og de hadde da som en gest til Norge for at de hadde fått innpass, og for å vise at de hadde dyktiggjort seg i forhold til kjøttproduksjon, ville de gjerne sende en gave til den norske statsministeren. Kulturelt så er det jo også sånn at det er nok forskjell på hvem som styrer på kjøkkenet i Svalbard, og et tradisjonelt ektepar i Svalbard og i Norge. Sånn at når de lurte på om statsministeren laget maten selv, så tenkte nok dem på kjærleskap, og jeg måtte da kunne opplyse dem at det var nok Sindre, en ektemann til statsministeren, som ville forberede det her kjøttet da. Og derfor var du på kjøkkenet han i dag? Derfor var jeg på kjøkkenet som assistent for Sindre da han tilberedte kjøttet her. Ja. Har du googlet så lenge du har på? Nei, men det er jo sånn som du lærer om både her og der. 2 minutter. Hva? 2 minutter hvis jeg skal være gjennomsett. Åja. Ja, gaven til statsministeren, den kom med den container nummer 100, men så har vi regler i Norge for hvor mye store gaver man kan ta imot. Sånn at Erna Solberg snudde seg og så om det var noen andre som kunne ta imot denne gaven. Kirkens Bymisjon har en operasjon der vi kan dra klare paralleller faktisk i forhold til Svalbard, problematikken der, sånn at her er ingen plass som kunne passe bedre enn at vi kunne gi kjøttet til Kirkens Bymisjon, og vi må til at de arrangerer her. Nei, når jeg steker biff, det er egentlig ganske enkelt. Varm panne og godt kjøtt, så har det meste løst seg. Litt salt og litt pepper. Hvor lenge pleier du å steke? Nei, jeg pleier å steke 2 minutter på hver side, og så legge litt grann i ovnen. 5 minutter i ovnen, kanskje, etterpå.